FN har gjort 1974 til verdens befolkningsår. FN vil med det understreke at vi står foran en befolkningssituasjon som er enestående i menneskenes lange historie. Det er en av de største utfordringer til menneskeheten i vår tid. Hvert land må løse dette på sin måte. Hvis ikke noe spesielt skjer, vil folketallet i verden være fordoblet år 2000. Det meste av denne veldige tilveksten vil komme fra de fattige land. Matvareproduksjon og folketilvekst kommer stadig mer ut av balanse. Det kan komme hungerkatastrofer om disse tendenser ikke endres drastisk og raskt. Uten at fødselstall og folketilvekst kommer under sikker kontroll, vil alle andre tiltak for å bedre de fattige folks tilværelse komme til kort. Jeg er ikke fremtidspessimist. Om nasjonene ser kjensgjerningen i øynene, vil de også utvikle evnen til innsats og samarbeide for å løse disse oppgavene. Her gjelder det å trygge menneskehetens framtidige livsgrunnlag. I sin tur har velferdssamfunnet skapt eller avdekket nye menneskelige problemer som den politiske interesse mer og mer retter seg mot. Parallelt med en uomtvistelig økende materiell velstand vokser det fram en økende utilfredshet med mange forhold i samfunnet. Dette samfunnet har blitt stadig mer komplisert. Den enkelte finner vanskelig sin plass i det. Tradisjonelle politiske skillelinjer blir mindre markerte. Unge og utålmodige mennesker søker noe nytt. I det minste keiserens nye klær.